Kysten, det er raketten her. Ja, raketten. Hva heter jeg? Du, jeg tror jeg er ferdig med den satellittgreien, egentlig. Ja vel, hva du skal gjøre da? Jeg tror jeg må gjøre noe annet. Jeg trenger å finne meg selv, liksom. Jaha? Ja, ja. Ja, du får vel gjøre det da. Lykke til. Ok, ha det!